getting really relegated. What point above that? United are so bad, and I love it. Yeah, I love it. 3 poeng I dag, Saklin. Vi bare forsvarer. Og så kommer vi til angripet når den minst venter. Da får en person. Ja, det et motørt rolig. Det så sjukt. Kunne kjørt rundt der. Der, ja. Her er du ikke fint. Lenge siden. Ja, det ligger noe. Thank you.
meg, gutta! Omstillinger, bane, hvordan stand den er, vi spiller etter forholdene. Vi har hatt mindsetet hele en uke her, helt inn til matchen her, vært helt klasse. Står sammen, spring for sammen. Se måten vi forsvarer målet vårt på. Det er sånn desperasjon vi hadde i fjor. For hverandre. Hele tiden, hvert jævla minutt, kommer inn folk fra benken her, masse energi, får det opp igjen. Og det det vi er. Vi er faen meg 25 spillere med 15 stykker støtteapparatet. Du skal løfte her til nye høyder hele tiden, hver dag. Og da må alle investere litt hver dag. Og det er en detalj igjen vi snakker om i hver dag som vi løfter. Ikke sant? Så sammen gjør vi det her. Om du er 18. mann eller om du er første med oppe på blokka. Om du er trener eller om du er en materialforvalter. Sammen så skal vi løfte det her. Nå har vi en desperasjon, kameratskapet. Skal faen meg løfte enda litt til. Nå drar vi til Molde, full av selvtillit, og så kjører vi på. Ok? Lillestrøm!